Velkommen til intim konsert med den norske studentersangforening. Dette har vi sett veldig frem til. Og endelig stå fysisk foran publikum og dele den musikken som vi får lov til å synge hver uke. Vi har gitt denne konserten navnet For fulle seil i anledning I at vi skal gi ut vårt andre album av året. Dere skal få litt smakebiter fra den plata og noen andre sanger vi har jobbet med dette året. Albumet det har et maritimt tema, og det jo sånn at sjøen og skipsfarten den har jo åpenbart satt preg på den nordiske sangertradisjonen. Det noe med det ville, uforutsigbare og nådeløse, men samtidig vakre, poetiske og mystiske ved havet som diktere har latt seg inspirere av. Noen av yndlingssangene våre de handler jo om nettopp havet, Olav Tryggvason, Gryning ved havet, Drunken Sailor og ikke minst Landkjenning. I Walter Åmots Havsalt så kan man høre respekten for havet I strofene. Jeg levde gjennom ei stormnattsrid, det var ikke annet enn disse tre. Stormen, havet og mørket. Denne konserten den som dere kanskje har skjønt, delt I to. Konsertkoret har I anledning pandemi blitt til to underkor, Kor Hort og Kor Åna. Og de synger da hver sin av dere. Og nå skal vi få høre første kohort synge tre sanger I nasjonal dramatisk stil. Gud signe Norges land, etterfulgt av Fedrelandsang og Havsalt. Og før jeg ønsker god fornøyelse, vil jeg gjerne få introdusere kveldens og korets dirigent. Hun blåser fletta og tupéen av alle andre dirigenter I Norge, Marit Tøndelbosberg Veide. Are you Lord?
konserten, den markerer jo plateutgivelsen av For fulle seil. Albumet, det inneholder mange av de fineste sangene vi har hatt på repertoaret sammen med vår dirigent Marit. Og til å produsere albumet så har vi fått med oss Grammy-vinneren Morten Lindberg. Og innspillingene, de har gått over 4 år. Så denne plata, den litt som en godt modnet vin. Og den vil ganske snart bli tilgjengelig på et vinmonopol nær deg. Og det å spille inn et album, det en opplevelse i seg selv. Man møter opp lørdag formiddag i ragsokker, t-skjorte og en termos med varm drikke, og så begynner det nitide arbeidet. Og så spiller vi kun inn sanger som vi føler vi har helt under huden, slik at Marits oppgave å få fram musikken og magien i hver sang. Og det betyr at vi fokuserer mye mer på tekstlige detaljer og intonasjon enn til vanlig. Og så det jo sånn at, som Morten Lindberg sier, et studioopptak det nakent. I den forstand at alt skinner gjennom hver lille kremting eller sure tone. Og ifølge visedirigent Knut, så det ganske brutalt å høre på et opptak hvor koret synker en halv tone i løpet av 10 sekunder. Så opptak krever med andre ord en helt egen form for konsentrasjon. Og når det står av 60 menn, eller skal vi si godt voksne gutter, i en halvsirkel en hel dag, så kan det jo skje veldig mye rart som gjør at man mister konsentrasjon. Noen som får tics, noen som stiller et dumt spørsmål, eller søler kaffe på det prisvinnende lydutstyret til produsenten. Og slike ting, det kan sette hele koret ut av spill i hvert fall 30 minutter. Men det å spille musikk, det ekstremt givende. Man går inn i musikken på en helt annen måte enn ellers. Og i beste fall så går lyden opp i en høyere enhet. Så disse opptakshelgene vi har hatt, det både veldig sosialt og musikalsk givende. Så vi håper at dere vil få like stor glede av albumene som vi hadde med å spille det inn. Årets første album, Norges beste, kom ut til 17. mai og inneholder de nasjonalromantiske mannskorklassikerne. Blant annet en ny innspilling av Ja, vi elsker, og den anbefaler jeg at dere lytter på, en gang dere i den nasjonalromantiske hjørnet. Det andre albumet, som nevnt, det i ferd med å gis ut, og på grunn av korona, så må vi smøre oss med litt ekstra tålmodighet og vente til omtrent midten av november, for da kommer det på strømmetjenestene. Og innen den tid så kan dere leve på minnene fra live-konserten i kveld. De neste 3 låtene, de synes jeg virkelig viser variasjon i repertoaret til koret. Vi får først en folketone fra Østerdalen, Bysham, Bysham, Litebål, før vi hører den gregorianske Kurumi, som oppkalt etter en tradisjonell krigsdans. Og til sist chantien What Shall We Do With A Drunken Sailor? Shall we? Shall we?
Way, hey, up, she rises, way, hey, up.
2020 feirer Norske Studentersangforening 175 års jubileum. Og det ble et litt annerledes jubileum enn det vi hadde planlagt. Vi har måttet avlyse turnéer og oppdrag. Men den store jubileumskonserten med korsjangere fra hele Norden og forhåpentlig mange hundre publikummere, den vil vi avholde I slutten av mai 2021 I det fantastiske lokale hovedscenen på den norske opera og ballett. Og hvis vi blikker litt bakover og ser hva koret har gjort siden siste jubileum, I 2015 det mange tegn på et mannskor I full vigør. Vi har bestilt og urframført og skal fremføre en ikke ubetydelig mengde ny mannskormusikk de siste årene. Blant annet slagerne Kråkevisa og Otto Smuts. I fjor ble vi Norgesmestre for kor I Trondheim. Og det en titel vi får beholde I minst to år. Vi har vært på turnéer og turer, blant annet til Uleåborg, Lins, Göteborg, Vestlandet, Lofoten og I Gjøvik. Jubileet vårt, som dere forhåpentligvis får være med å oppleve neste år, feirer alt dette. Nå Kor Åna kommet på scenen, og vi får først høre to havinspirerte sanger. Frisjeglaren sang og Jeg grodde meg ut på seiergrunnen. Deretter skal vi til Irland med The Rocky Road to Dublin, og så til Sverige med en sang til hyllest for vårt broderland. Thank you.
the merry month of June, from me home I started, left the girls of tune, nearly broken hearted, saluted father dear, kissed me darling mother, drank a pint of beer, between two tears to smother, then off to reap the corn, and leave where I was born, I cut to stop, I thought to banish those, when gobbling in a new pair of goats, rattling all the walls, and frightening all the dogs on the road. One, two, three, four, five. Hunt a hare and turn her down the rocky road, and all the way to Dublin, back fell all the raw. In Ballingard at night, I rested limbs so weary, sergeant by daylight, next morning light, and every tongue I drop with a mule to keep my heart from sinking. That's an Irishman's cure when every son for drinking to see the last smile, laughing all the while. How's my curious stuff?
Kolivet under en pandemi, det har bytt på noen interessante utfordringer. For vi skjønte ganske raskt at for å holde sangen det like, så må vi fortsette å synge. Så vi kjørte stemmevise øvelser på Zoom. Marit, hun spilte piano hjemme fra stua i Gjøvik, og så satt vi hver for oss og sang av full hals med mikrofon på mute. Og så ble vi til og med utfordret av våre sangersøstre i Kvinnelige Studenters Sangforening til å publisere en digital sang. Og det gjorde vi. Vi rigget oss til og spilte inn Fedrelandssang for sosiale medier. Under emneknaggen Norge spiller videre. Ja, vi fikk til og med gjennomført det årlige quizmesterskapet digitalt. Ved hjelp av en kyndig lærer i koret som var vant til å hanskes ustyrlige elever. Men digitalt koliv og konsert, det vil aldri kunne erstatte det fysiske oppmøttet. Vi et sosialt kor, og vi et kor med mange stedbundne tradisjoner. I år ble 17. mai-feiringen noe annerledes for de aller fleste. DNS sin faste konsert på Aulatrappa ble avholdt i mindre versjon, og i stedet fikk de faste følgerne våre en digital konsert fra koronavennlige kvartetter rundt om i byen. Jeg vil si at foreningen har klart å fungere til tross for at samfunnet ellers har vært nedsatt. Og vi vil rette en stor takk til alle som hjelper oss å få det til. Og vi lover at vi kommer enda sterkere tilbake i 2021. Nå skal vi høre Welhavens vakre dikt Solvirkning, tonesatt av Halvdan Kjærulf, før vi beveger oss til USA med den amerikanske folkevisen Shenandoah. Og så blir det Gryning ved havet og den franske Saltarell. Og der spytter vi svenske og franske gloser, så det kan være lurt å holde litt avstand til sangen.
tamburbord och ser att tambora. Nu är som fadelar och man blir torsat av en gerfäck. Det är att den är lam och tamburbord och ser att tambora. Universitetet i Oslo og Thon Hotels vil vi takke alle som har medvirket. Dere vil snart få høre solist Brynjar Onsøyen. Liten applaus. Og på piano så får vi Ivar Anton Vågård. En liten applaus. Og sist, men ikke minst, eminente Mari Tøngel Botsberg-Veide. Avslutningsnummeret Landkjenning. Diktet til Bjørn Stjerne Bjørnson som Edvard Grieg har tonesatt. Takk for denne gang. Vi ses til julekonsert den 10. desember.